Den opphøyde sa, 'Tolkning av betydningen'. 'Vit at det ikke finnes en tilbedelsesverdig gud utenom Allah.' Uthman radiyallahu anhu fortalte at Allahs sendebud sallallahu alihi wa salame sa:" Utenom Allah, vil komme inn i paradiset. Det andre vilkåret El-yatrin sikkerhet. At den som erklærer 'La-ilahailallah', er sikker på hva betydningen innebærer, med solid sikkerhet. Iman, islamsk tro, kan kun bygges på Sikker kunnskap. Å anta er ikke nok. Allah, Allah, den majestetiske sa, tolkning av betydningen, kun de de De, er er troende, som tror på og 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 hans sendebud, og er deretter uten tvil, og de strever for Allahs sak, med deres rikdom og deres rikdom, liv. De de er de sannferdige. Det er dermed et vilkår at sann iman, tro på Allah og hans sendebud, er fri for tvil og mistenksomhet. Abu Hurayrah radiallahu anhu fortalte at Allahs sendebud wasallam, sa, Jeg vitner om at det ikke finnes en tilbedelsesverdig Gud utenom Allah, og at jeg er Allahs sendebud. Den som møter Allah, uten tvil, i disse to uttrykkene, vil komme inn i paradiset. Det tredje vilkåret, 'al-qabul', å akseptere det som uttrykket krever, med både hjertet og tungen. Allah den allmektige har fortalt oss om hendelsene til de som kom før oss, om hvordan han befridde de som aksepterte uttrykket, og gjengjeldelsen til de som avslo og fornektet. Det fjerde vilkåret, el inriede, etterlevelse av det som uttrykket innebærer, i motsetning til oppgivelse av det. «Allah, den mektige og majestetiske sa, tolkning av betydningen, og den som underkaster sitt ansikt, seg selv, for Allah, samtidig som han er en muhsin, en som gjør godt, det vil si en som gjør gode gjerninger, helhjertet, for Allahs skyld, uten show-off. Og verken for å bli priset eller for å oppnå et godt rykte blant folk. Og gjør gjerningene i henhold til Muhammed, salallahu alihi wa sallam, sin sunne. Da har han tatt et godt grep med hånden. Det vil si, et godt grep i uttrykket la ileha ilallah. Og alle saker vil vende tilbake til Allah for et oppgjør. Og betydningen av 'underkaster sitt ansikt', seg selv, er etterlevelse. Samtidig som han er både en muhsin, en som gjør godt, og en muahid, en som utvelger Allah, ene og alene, i tilbedelse. Og den som ikke underkaster sitt ansikt, seg selv, for Allah. Og ikke er en muhsin, en som gjør godt. Da har han sannelig ikke tatt et godt grep med hånden. Og det er meningen i Allah, den opphøydes neste vers, tolkning av betydningen. Og den som nekter å tro, la ikke deres vantro deprimere deg, du Muhammed, salallahu wa alahu, til oss skal de vende tilbake, og da skal vi informere dem om hva de har gjort. Det femte vilkåret sannferdighet i uttrykkingen, i motsetning til løgn. Det betyr at det sies 'sannferdig' fra hjertet, og at det som er i hjertet, er i samsvar med det som sies med tungen. 'Allah den ærerike sa', tolkning av betydningen. Tror folk. At de bare kan si 'vi tror', og dermed slippe prøvelser. Vi satt de som kom før dem, på prøve, og Allah skal la sannheten om de sannferdige bli kjent, og falskheten til løgnerne bli kjent, selv om Allah allerede vet alt før han setter dem på prøve anhu, fortalte at Allahs sendebud wasallam, sa Den som sier 'Jeg vitner om at det ikke finnes en tilbedelsesverdig gud utenom Allah', og at Muhammed er hans sendebud, sannferdig fra hjertet, vil Allah gjøre flammen forbudt for. Det sjette vilkåret, 'el ichleas', oppriktighet, og det er å rense alle gjerninger fra smusse av kirk, politisme eller flerguderi. 'Allah den allmektige' sa, tolkning av betydningen, 'sannelig den rene religionen', det vil si tilbedelsen, 'er for Allah alene'. Abu Hurairah, anhu, fortalte at Allahs sende bud, wasallam, sa de lykkeligste folk, med hensyn til min forbønn, på dommedagen, vil være de som sa La ilaha oppriktig fra hjertet, eller fra seg selv. Det syvende vilkåret hvilkåret Kjærlighet for dette uttrykket, for det som kreves og for hva det innebærer, og kjærlighet for dets folk, de som praktiserer uttrykket og de som forplikter seg til vilkårene, og forakt for det som går imot dette. Allah den opphøyde sa, tolkning av betydningen, og av menneskene finnes de, som likestiller andre med Allah. De elsker dem på samme måte som de bør elske Allah. Men de som tror, elsker Allah mye mer enn alt annet. Anas, anhu, fortalte at Allahs sendebud, wasallam, sa, «Ingen av dere har fullkommen tro». Før jeg er mer kjær for dere enn deres foreldre, deres barn og alle andre mennesker. Wallahu